Det er altså Elise Gjære som sitter bak her og spilte på brettet. Nå det Ingvild Arnsen som skal få synge. Og hun skal også synge Nina Simone-låt, som heter Love Me or Leave Me. Denne sangen, det egentlig tittellåta på filmen om Ruth Etting sitt liv. Og hun var en sanger, og hun danser, og hun ble en svær filmstjerne. Så dette altså tittellåta fra den. Og nå det altså Ingvild, vær så god. Yeah.